Nå skal vi se på fire forskjellige måter på hvordan du kan sette inn et bilde i Microsoft Word. Første måten er at jeg allerede har en bildefil på datamaskinen min. Da passer jeg på at innsetningspunktet står på skjermen der jeg ønsker at bildet skal komme inn. Innsetningspunktet er dette punktet som står og blinker. Så går jeg på skillekortet «Sett inn», og så velger jeg «Bilde». Så må jeg bla meg fram til det bildet i den mappa som jeg ønsker å bruke. Her bruker jeg dette bildet av det norske flagget, og så velger jeg «Sett inn» etter jeg har klikket på det. Da blir dette bildet plassert inn i mitt Word-dokument. Legg merke til at når et bilde er aktivt, så er det det jeg velger å kalle for fnotter i hver ende av bildet. Hvis jeg tar tak i en av disse fnottene som er i hjørnet, holder venstre musknapp inne og drar inn mot midten, så vil vi se at bildet blir mindre. Vær oppmerksom på at det går an å ta disse fnottene som er på langsiden her også, men da ødelegger du bildeproporsjonene i bildet i forhold til lengde og bredde akse. Så det går an å dra utover, men da ødelegger du proporsjonene. Vit også at det går an å ta et bilde og dra det over til andre siden, altså speilvende det. Så hvis jeg vil ha flaggstangen her til venstre, så bare drar jeg over og så speilvender jeg det. Når vi har trykket og fått fram fnottene på bildet, så blir det sånn at da åpnes det et eget verktøy som heter bildeverktøy. Og på format her så finnes det veldig mange forskjellige valg. Du kan gå inn og slette bakgrunner, du kan gå inn og gjøre forskjellige lysvariasjoner, du kan gjøre tilsvarende med å gjøre om farger og få mange forskjellige farger. Når du holder muspila over en av disse her, så vil du automatisk få en forhåndsvisning. Så du må ikke nødvendigvis klikke, du kan bare dra muspila oppe på, så vil du se en forhåndsvisning av hvordan forandringen vil se ut. Så kan du komprimere bildet, det vil si at bildet ikke skal være så stort i størrelse. Du kan alltid tilbakestille de forandringene du har gjort her på tilbakestill. Du kan også sette inn en god del forskjellige rammer. Hvis jeg drar bortover her, så ser du at det finnes en god del forskjellige rammer som jeg kan ta rundt bildet. Og hvis jeg vil ha denne rammen, så trykker jeg på den knappen. Trykker jeg på pil nedover, så får jeg også enda flere muligheter til å velge forskjellige brytninger av dette bildet. Jeg velger å ikke gjøre noen akkurat nå. Hvis du ser øverst over bildet, så er det en sirkel som biter seg selv i halen. Hvis du går opp med muspila di oppe på den, holder venstre musknapp inne, så kan du rotere bildet. Du har en mulighet til å rotere bildet like mye som du måtte ønske med å dra det rundt på denne måten. Hvis du ikke vil gjøre det, så angrer jeg meg tilbake med Ctrl-Z, som er angretasten. Nå skal jeg vise deg hvordan du tar og setter inn et utklippsbilde fra internett. La oss for eksempel si at du trenger en bil som du skal ha inn som illustrasjon i dokumentet ditt. Da går du på skillekortet «Sett inn» igjen, men nå velger du «Bilde på internett». Da går det litt tid, og så må du bruke Microsoft sin søketjeneste Bing for å søke opp et bilde. Da skriver jeg bare «Bil», eller du skriver inn det du leter etter, og så trykker du «Enter» for å søke. Og jaggu så har ikke Microsoft med Bill Gates i reklame for seg selv kanskje, hva vet jeg. Her er det en del forskjellige biler. De bildene som kommer opp, de er under såkalt Creative Commons-lisens. Hvis du vil søke uten Creative Commons-lisens, så har du mulighet her for å gå på alle. Du kan også gå inn og søke på størrelse. Du kan gå inn og søke på, jeg vil for eksempel ha et utklippsbilde, et såkalt clipart. Hvis jeg trykker på utklipp, så søker den bare etter utklippsbilder. Jeg kan også gå inn og filtrere på farge, så hvis jeg bare vil ha grønne biler, så går jeg inn og så finner jeg en grønn bil. Og så når jeg finner den bilen jeg vil ha, så trykker jeg på den, og så velger jeg «Sett inn». Og da blir bilen satt inn i Word-dokumentet, og har akkurat samme funksjonalitet som vi viste på bildet over. Så skal vi se hvordan vi setter inn bildet fra en webside. Jeg har vært ute på internett, gått og søkt på universitet og får opp Wikipedia i forhold til universitet, og her får jeg en del bilder om universiteter.
Dette gamle universitetsbildet fra Bologna her, det har jeg lyst til å ha inn i mitt Word-dokument, så jeg klikker på dette bildet. Generelt for alle bilder på internett, så kan man gå inn på bildet, høyreklikke på bildet, velge lagre som, og så kan man lagre det i en folder, for eksempel bildekatalogen, og trykke lagre. Det er også mulig å trykke høyreklikke på bildet og velge kopier bilde. Da trykker jeg på kopier bilde. Så går jeg tilbake til Word-dokumentet, og så høyreklikker jeg og velger lim inn bilde, eller tar Ctrl V. Trykker på den, og da har jeg limet inn bildet. Bare for ordens skyld, i og med at jeg jobber med Wikipedia, så vil jeg vise at Wikipedia har en egen funksjon her borte til høyre, der man kan trykke på pila og gå inn og velge oppløsning på bildet, altså hvor mange prikker bortover og mange prikker nedover dette bildet er bygd opp av, altså bildekvaliteten. Så hvis jeg vil ha et lite bilde, så kunne jeg gått inn her og valgt lite, og så kunne jeg valgt å laste ned dette her i liten størrelse. Når jeg henter et bilde fra internett, så pleier jeg alltid å henvise det hvor jeg har fått dette bildet fra, og når det ble lastet ned. Det pleier jeg å legge inn som bildetekst. Så hvis jeg går på et bilde, høyreklikker oppe på bildet, velger sett inn bildetekst, så får jeg opp, der står det figur, og så skriver jeg hentet på, eller kilde kan jeg skrive, kilde, kolon, og så går jeg ut på internett, limer inn URL-en, altså internettsiden som dette er hentet fra. Da velger jeg å gå tilbake til originalsiden her, kopierer den, Ctrl-C, ved å først merke teksten, så ta Ctrl-C, jeg kunne også høyreklikket og velge kopier. Så går jeg tilbake til Microsoft Word og bildeteksten min, limer inn kilden, og så pleier jeg også å skrive lest, og så skriver jeg datoen som jeg leste dette her, og også årstallet. Og når jeg er ferdig med det, da trykker jeg på OK. Og da kommer dette inn som bildetekst under bildet. Så alltid kan man gå inn på et bilde, høyreklikke, velge sett inn bildetekst, og så skriver man inn bildeteksten. Man kan også velge en annen figur enn valge en figur, formel eller tabell kan man også velge i denne sammenhengen. Det siste jeg skal vise i denne videoen er hvordan du tar et skjermutklipp. Da må jeg forberede i bakgrunn den websiden jeg ønsker å ta et utklipp fra. Nå blar jeg meg fram til Høgskolen i Østfold sin webside, og det er denne Høgskolen i Østfold-logoen jeg er ute etter å ta et skjermutklipp av. Det jeg gjør da, det er at jeg går tilbake til Word, slik at Høgskolen i Østfolds webside ligger rett bak. Så setter jeg innsettingspunktet der jeg vil at bildet skal komme inn, går jeg på Sett inn, så går jeg på valget som heter Skjermutklipp, trykker jeg på pil nedover på skjermutklipp. Her kan jeg ta skjermutklipp av hele skjermer, men i dette tilfellet så velger jeg det nederste valget som heter skjermutklipp. Det som skjer da er at Word minimerer seg, bakgrunn blir melkehvit, og muspila mi har gått over til å bli et trådkors i stedet. Så går jeg opp i venstre hjørne av det området jeg ønsker å klippe ut, holder venstre musknapp inne mens jeg drar over området, og så slipper jeg når jeg er ferdig. Da settes automatisk bildet som er klippet ut inn i dokumentet mitt. Husk å referere hvis det er hentet fra en webside, men vi kan også klippe ut fra PDF-artikler, andre dokumenter, regneark, hva det måtte være for noe. Utklippfunksjonen tar uansett det som ligger rett bak Word i det du trykker på skjermutklipp.